Hei alle barna på YouTube! Dette er onkel Gadaf, og i kveld så føler jeg ikke for å fullføre en dritt. Så hva gjør jeg da? Jeg har lyst til å spille noe. Da spiller jeg et eller annet spill som ikke har en slutt. Og det er Battletoads. Battletoads har jeg spilt her på kanalen før. Det er lenge siden. Spilte jeg med han Tante Wideboy. Og vi kom til slutten av spillet, vi. Uten å komme noen vei. Og det er egentlig det jeg tenkte å gjøre i kveld. Her kommer romskipet, vet du. Slipper ned han der, husmannen der, ned på planeten. Uansett, dette spillet kom ut på begynnelsen av 90-tallet, og det var lenge før folk hadde begynt å få opparbeide seg en forventning om at man skulle runde alle spillene man kjøpte da. Så da tok jo Rare, som lagde spillet her, de lagde et spill som det ikke gikk an å fullføre. Det vil si, de lagde 3 brett i spillet, og for at folk ikke skulle synes det var skuffende kort, så tok de og gjorde sånn at det siste brettet, det 3. brettet, det er helt klin umulig å klare. Men det var noen som klarte det likevel, så Rare, de som lagde spillet, som sagt, de tok det er en slags forsvarsmekanisme på spillkassetten, for det inkluderer med en flaske med nitroglycerin og en dynamittgubbe, som er koblet sånn at hvis noen kommer forbi det punktet i spillet, så eksploderer spillkassetten. Og det er også med en liten flaske med napalm, så det var en ganske stort antall husbranner, eksplosive husbranner, vil jeg si, på starten av 90-tallet, når det spillet her kom ut. Og det var ikke helt heldig, men det har ikke helt klart å koble det til Rare enda. Jeg mener, bevisene er jo ikke inne, og det er mest bare spekulasjoner. Men som sagt, så var det en eller annen luring da, som fant ut at hei, hva om jeg tar en Nintendo-kassett, river ut dynamitten og puster den inn i en PC? Putter den inn den lille diskettstasjonen dere har fram på PC-en deres, der man putter inn disketter. Hvis man putter inn Nintendo-spill der, så kan man få dem over på PC-en. Og da kan man gjøre sånn som jeg gjør akkurat nå, og spille dem på en såkalt emulator. Eller noe sånt. Jeg er litt usikker på uttalen. Men uansett, hvis man gjør det, så kommer ikke spillet til å eksplodere. Og da er man i en langt tryggere tilstand. Ja, nå skal vi inn i Wookie-hullet her. Der, jeg vet ikke hvorfor det heter det, men disse folka på Rare, jeg vet ikke helt hva som gikk gjennom huet deres. Først så installerer de sprengstoff i Nintendo-spillene våre, og så blir de nesten pornografiske her. Så i alle fall, vi har kommet til 2. brett av totalt 3. Så langt går det ganske bra. Det jeg gjør her, det er å prøve å få mest mulig poeng. For selv om spillet bare har 3 brett, så hadde det vært litt gøy å faktisk klare 3. brett. Selv om ingen personer som fortsatt har hus har klart det før meg, mener jeg. Så hvis man klarer å slå de fuglene litt, det er ikke helt god i det spillet her, men hvis man klarer å slå de fuglene sånn frem og tilbake, så kan man få noen ekstra liv. Oi, jeg glemmer helt å gjøre sånn, jeg, så man kan bli den knuseballen og ødelegge den på ett slag. Det er egentlig beste strategien her. Hold deg inntil veggen litt, så blir det en knuseball. Spis mygg. Det er en fin diett når man er litt forkjøla, sånn som jeg er. At man sitter inne i når det er 10 minus utenfor og spiller Nintendo-spill. Men jeg tror jeg er litt smart som valgte det spillet her, for det blir en video hvor jeg sitter her og feiler litt og banner over at det ikke kommer noen vei, og så blir jeg litt på slutten fordi jeg lurte Nintendoen til å ikke eksplodere. Og så brenner ikke huset mitt ned. Og så skal vi bare alle sitte og le av det her, vet du. Det er planen min på kvelden. Skal vi se, prøve å ta 2 av de plantene om gangen. Litt flere poeng. Med nok poeng, med 100 000 poeng, så blir det ekstra liv. Jeg burde være bedre til å sjonglere de fuglene, men så god er det dessverre ikke. Flere planter.
Oi, da fikk vi faktisk ekstraliv. Poeng. Det skal være mulig å få ekstraliv hvis man sjonglerer en fugl lenge nok på. Oi, så her var strøm, ja gitt. Det må vi prøve å unngå, vet du. Strøm er farlig. Ikke lek med stikkontakter og strikkepinner, folkens. Det er dagens PSA til alle smårollingene der ute. Ikke finn bestemors strikkepinner, og ikke finn stikkontakten, og i hvert fall ikke kombinere dem med saltvann. Det er en venn av meg som... Det var en venn av meg som gjorde det, og... Det var ikke helt heldig. Og sett, her er vi på siste brett, turbotunnelen. Og først får vi besøk av alle de små rotter som krabber opp av bakken, og de skotter og de skotter og de skotter. Her kommer Space Invaders. Stjeler livet vårt. Han ene slapp til og med unna med det, for det var litt for treig til å løpe etter den. Flere rotter. Utrolig irriterende de her. Spark dem vekk, sier jeg. Spark dem ut, vi vil ikke ha dem her. Det er på grensa til rasistisk, men når det gjelder rotter så mener jeg det. Det skal jeg skrive i kommentarfeltet på Dagbladet. Da får jeg mange like-klikk. Sparker vi kan der. Før den rekker å klikke liker. Oi! Da er vi inn på den vanskelige biten av banen. Pass dere for de her. Ikke kjør inn i veggen. Det er veldig, veldig uheldig. Oi, måtte bare konsentrere meg litt der, mens det var på sitt vanskeligste. Men nå er vi heldigvis forbi det vanskelige, så nå kan vi snakke litt til. Og dermed holder jeg helt kjeft. Jeg vil ikke være her for å prate i hele kveld. Det er derfor dere er her. Nå prat i vei. Hvordan var skoledagen deres da, barn? Å, fikk dere kjeft? Fikk dere buksevann? Måtte dere sitte igjen fordi dere ikke hadde gjort leksene? Det er fy og skam, vet dere. Må gjøre leksene, spis grøten deres, bli store. Store og sterke. Følg med i gymtimen. Humper og går. Da kommer det katter på raketter eller et eller annet, som dropper med små vegger. Jeg vet ikke hva det skal være godt for, men det er noe sånn at veiarbeid pågår, selv inn i den tunnelen her. Hvor vi nå er det fortsettelse av bukkehullet, eller er det et annet sted nå? Skal jeg det hele tatt spekulere i hvor vi er? Det er litt sånn... Det er ikke barne-TV mer da, vet du. Om jeg spekulerer litt for mye i akkurat det. Hold oss... Oi! Jeg holdt på å si at vi skulle holde oss litt trygge der nede, men slik gikk det dessverre ikke. Vi kjørte på en mine, og vi omkom på stedet. Politiet måtte skrape vekk resten av frosken etterpå. Uff, jeg blir bare deprimert nå, så jeg nærmer meg slutten av spillet og vet at det her går til helvete. Det er derfor jeg ikke klarer helt å spille så bra som jeg burde. Her, ja. De hoppa her er fantastisk vanskelige. Det er her alle setter seg helt fast, vet du. Totalt umulig å hoppe her uten å falle ned i grøfta med alle de tinga som er der nede. Jeg vet ikke helt hva det skal forestille. Det går litt for fort, det her. Hvis man påstår at man må ha Sega for blast processing, så sier man at da tar man litt skammelig feil, sier jeg. For det her er blast processing nok for meg, altså. Fy søren. Det er godt å bare slappe av litt innimellom. Ta ting som de kommer, og ikke være sånn stresse med at det her må vi klare. For helt ærlig, når jeg sitter og spiller Castlevania eller Ninja Gaiden 3 eller noe, så har jeg visst forventningspress. Jeg føler at det spillet her bare klare. Men når jeg spiller Battletoads, så er det litt sånn... Det er slapp av. Det er sånn, jeg vet jeg ikke kommer til å klare det. Det er mer sånn, fuck opp og nyt livet mens dere kan. For hvis dere ikke gjør det, så faller dere ned i grøfta, og der blir dere.
Der blir det til liket er kaldt. Jeg finner på nye ordtak, for det finnes ikke gode nok ordtak fra før av på norsk. Bli i grøfta til liket er kaldt. Det pleide bestemora si. Øy! Eksplosjon i lufta. Fy søren. Ohoi! Hoppla hopp. Det har gått faktisk ikke så mange ekstraliv til tidligere, for da kan videoen bare fortsette og fortsette. Da slipper jeg å finne på noe annet å gjøre, som å vaske opp eller barbere katta. Ja, ja. Sånn går nå dagen. Hva er det som skjer nå? Hva er det som skjer nå? Hvor er vi? Hva? Hæ?! Hva i... Hæ? Hæ? Hva? Faen... Spillet eksploderer... Hvor... Hæ? Hva faen er dette for noe?